Hei alle sammen, nå det sommer og velkommen til Flying Culinary TV. Ingenting mer naturlig å spise om sommeren enn rabarbra. Kan dere huske når dere var små og dyppa rabarbraen I sukkeret og inn I munnen? Smaker sommer. Så vi har rett og slett tenkt å vise dere en superenkel dessert. En rabarbra crumble som perfekt hvis dere får ubudne gjester. Det faktisk verdens enkleste dessert. Det du da trenger rabarbra. Så mens Thor kutter rabarbra, så skal jeg lage crumble-deien. Og det verdens enkleste oppskrift. Så vi tar rett og slett bare I en bolle. Hiver alt I. Sukker, 100 gram. 100 gram vetemel. 100 gram litt grovkvern av mandler. Så har vi 100 gram smør. Veldig enkelt. Og da det bare å kna det her smøret inn. Og det også veldig godt med bjørnebær. Bringebær. Rips. Eple. Så om man ikke har rabarbra, så kan man da bruke andre typer frukter og bær. Ja. Og gjøre det på akkurat samme måte. Sånn, tror du ikke dette begynner å bli bra, Thor? Jo. Og så det jo sånn med rabarbra at det veldig surt. Var det surt? Så det viktig at vi faktisk har litt sukker I. Og der kan man da velge hvor mye. Nå har vi en 3 spiseskjer på denne her. Sånn, tror det bra. Da ser dere Thor, han bare klemmer ut litt sånne biter overalt. Og så skal vi sette ned ovnen. Og så desserten faktisk klar. Rabarbra og crumble setter vi inn I ovnen 180 grader I 15 minutter. Og mens den steker, så lager vi en krem. Ja. En råkrem jo rett og slett en krem hvor vi pisker en eggedosis med rå eggeplommer og sukker. Ja. Og så blander vi med piska fløte. Ja, så du pisker det, så pisker jeg fløte. Ja, så skal vi gjøre det fortest. Og så tar vi 3 spiseskjer med sukker. Samme egget. 1, 2, 3. Sånn. Og Thor, du skal ha 2,5 dl cirka. 2 dl med fløte. Ja. 2,5. Sånn. Da skal dette piskes, og det piskes. Og så skal vi blande det, og så kremen klar. Du klar da? Jeg klar. Du klar? Nå ser dere, det begynner å skifte litt farge og bli litt lysere. Veldig bra. Ferdig. Sånn, da sier vi oss fornøyd med eggedosisen. Og så skal vi da blande disse to sammen. Ja, litt til, sånn. Her har vi da en råkrem. Som rå eggeplommer med sukker, piska. Fløte som piska. Den helt blandet. Rå. Gyllen, fin. Litt sur under, søt på toppen. Sammen med denne kremen, Thor. Det kommer til å bli helt magisk. Det må bare smake. Å, fy fader. Jeg får gåse, vet du. Så, det superenkelt. Prøv dere fra med forskjellig frukt og bær når rabarbrasesongen over. Men dette her med rabarbra, en sikker vinner. Like oss gjerne hvis ikke du har gjort det. For det kommer masse andre deilige sommerting fremover. Det skal vi love dere. Så det bare glede seg.